Hei, og velkommen tilbake igjen. Nå skal jeg gå litt mer i detaljer om karakteren til Tomf. Eller det som er karakteren i bibelversene mine, som jeg har vist tidligere. Nå vet du kanskje, noen av dere, at i USA i dag, i det republikanske partiet, så er jo Tromf kalt for den oransje Jesus. Er du klar over det? The Orange Jesus. De kaller han for den oransje Jesus. Ikke det greit? Og et flertall av amerikanerne vil derfor ha han som sin presidentkandidat og frelser i gåsøgne. Men de sier ikke at han skal bli frelser, men det er det som det ligger i. De skal bli en frelser med at da skal de evangeliske kristne få en verdenshersker. Sin representant er nå blitt en verdenshersker. Det er jo bra. Ikke sant? Men det står i Bibelen at han har ikke noe problem med lyve. Han kan skjelle ut andre. Han skryter uhemmet av seg selv. Og han rakker ned på andre. Og det koster han ingenting. Og det står i Bibelen at han skal holde på med. Exactly. Alt det han har gjort, alt det Tromf har gjort, det stemmer 100% med de bibelordene jeg viste deg. Han er maktsyk. Han er grådig etter penger. Han er hevngjerrig. Han bryter seg ingenting om å bryte landets lover og regler. Han står over lov og rett. Og i dag så har han jo så mange rettsaker på seg, at det halve kunne jo ha vært nok. Og det han sier, han er hevet over loven, og at han har juridisk immunitet, sier han. Og det greier ikke amerikansk rettsvesen å finne ut av, om han har det eller ikke. Så ingen kan ta han. Ingen kan få... Altså, om han får en dom en plass. Han fikk jo en dom oppe i New York nå, på mange milliarder kroner. For at han mente på at i regnskapet så hadde han satt verdien på eiendommen hans litt høyt. Så skulle han få milliarder i bot. Han har ingen som har tatt penger på han eller noen ting. Så vi ser det at om Tromf blir kalt for den lovløse, så er det enda større og verre med lovløsheten til amerikansk rettssystem. Det er jo gått helt av skaft. Det er jo totalt lovløst rettssystemet. Så om Tromf ikke vil bøye seg under dette, så er jeg enig med Tromf. Du kan ikke bøye seg for sånn galskap. Det går ikke an. Man kan ikke ha rettssystemer som finner på sånt noe. Så der støtter jeg Tromf i den saken der. Men i Bibelen så står det om den lovløse skal forføre både de kristne og resten av verden. Og han som er lovløs, han som hever seg over loven, han er ikke noe mer lovløs enn det, men han følger sine egne lover, og han vil følge de kristne lovene. Det står det ikke her, men det kommer han til å gjøre. Han kommer til å følge det som de kristne vil at han skal følge. Så det er ikke noe fare med det. Så sånn sett så passer jo Tromf rett inn i det bibelverset. Han er akkurat sånn som han er. Tromf er akkurat sånn som det er beskrevet i Bibelen. Men det er jo mange ganger rart. Jeg får jo kristne på besøk som er altså så livredd for antikrist. Og så sier jeg til dem det at, du tror jo på pastoren din. Ja, det trodde de. Ja, men da har du begynt å tro på en liten antikrist. Og da er det jo ikke så farlig å tro på når man blir større. Ikke sant? Du er i samme gata. Du er i samme businessen. Så denne forførelsen her med at Tromf gjør store ting for kristendommen samtidig som de tror på løgnene hans, det er egentlig det jeg kaller for den store evangeliske kristne forførelsen. Visste du det? Og dette er noe Gud gjør som står i Matteus evangeliet. Og det står i Matteus 13:30. Og nå skal du høre, her er det det Gud gjør. Dette spillet rundt Tromf, og det som skal skje fremover nå, det står helt klart i Matteus 13:30. Og der står det, sank først ugresset sammen og bind det i bunter for å brenne det opp, men saml hveten i min lade.
Det er det Gud holder på med. Samle folk i bunter. Skjønner du? Samle de som ikke holder mål. De blir samlet i bunter. Noen bunter seg rundt Trump, troa på Trump. Noen er i pride. Noen er i hatet til jødene. Noen har kjærlighet til Hamas. Sånne bunter. Sånne bunter er det Gud skal bunte hele verden. I felles holdninger, klubber, politikk, felles politikk. Skal han bunte de sammen? Også de som tror at Trump er Messias. Det blir også en bunt. Skjønner du? De som tror at Trump er verdens frelser og skal bli fredsfyrsten, de som kommer til å tro på det, de blir også en bunt som blir bunta. Og så blir det andre bunta, de som er i dyret, politikerne spesielt, i vilddyrene og vilddyrene på jord. Det er jo der det sitter. Alle politikere som er vilddyr. Putin er ikke, han er et vilddyr. Hvis Putin er noe annet, så må du si fra. Alle mange andre vilddyr som undertrykker folkene sine, både i Kina og rundt overalt. Spør Nordkorea. Ikke det er et vilddyr som sitter der som er politisk? Du ser. Men, jeg snakker ikke om perfekt, men i de kristne menighetene, så er det ikke noe bedre hvis de forkynner at om falsk nåde og falsk frelse og falsk billett til Guds rike. Det hjelper ikke noe det der heller. For disse kaller jo Gud for sjøken. Og det er jo en bunt. Sjøken er jo en bunt. Skjønner du? Som står i åpenbaringen at den bunten skal jo brenne opp. Sjøken skal også brenne opp. Det har jeg laget av flere videoer, så det vet du inderlig godt om. Ja. Så her bunter Gud dem åndelig. Det er åndelig. For de har felles holdninger og meninger som ikke Gud kan akseptere. De har felles holdninger. Så bunter han den sammen for å kaste dem på ilden. For saken er den at Gud skal rense denne jorda for ugudelige mennesker. Det er det som er det. For han skal opprette fredsriket. Det er det som er hensikten. Han må bunte dem i bunter. Alle de som ikke holder mål, de som tror på løgnen, de som hadde glede av uretten, de som bare snakker om fred og ikke vil ha rettferdighet, de som holdt de på i politikken, alle disse buntene her, de er den bunter sammen, og de bunter de for at de skal brenne opp. Det står her, Matteus. You see? Så jeg sier til deg, skulle du være her i dag, og uten å være klar over det, har havnet i en av disse buntene jeg nå snakker om. Da må du bare kaste deg rett ned til Gud og si, Gud, dette har ikke jeg forstått. Du må bare gå rett ned og si, Gud, tilgi meg. Jeg har vært dum som en sau. Jeg har vært blind. Jeg har ikke sett. Nå må du ta sløret bort ifra meg. Så skal jeg begynne å elske sanningen. Og så ber jeg deg at du må ta meg ut av denne bunten som jeg har havnet i. Og komme vekk herifra. Både med tankene mine, og kroppen også. Hvis du er i en menighet, så må du ut av menigheten med kroppen din. Og med din ånd. Du må fornye din ånd. Du må få sannhetens ånd inn i deg. Gå bare ned til Gud og si, Gud, du må ta meg ut av dette, for jeg vil ikke brenne opp. Jeg vil heller tjene deg. Jeg vil heller være et sant vitne for deg. Jeg vil heller være hos deg. Det må du gjøre hvis du skal bli berget nå. For hvis ikke, så blir du bunden så fast i den bunten, at til slutt så kommer du ikke ut derfra. Du blir ikke fri. Du kommer deg ikke ut av bunten, for du blir bunden inn i bunten. Og du blir bunden der med løgn. De binder deg med løgn. De binder deg med opprykkelsen. Det er et band som de binder deg med. Ja. Og Gud gjør dette for å vise sin nåde. At derfor du, hvis du omvender deg, når du får høre, sånn som når du får høre disse videoene her, når du ser disse videoene her, og får høre hva som er sannheten, hvis du da omvender deg, så vil Gud kalle på deg, og si at nå har du vært oppriktig.
du nå har forstått at du har tatt feil. Nå må jeg vende om. Da vil Gud kalle på deg. Men hvis ikke du responderer og tar action, som de sier, og at du begynner å handle på det du får høre, da kommer Gud aldri mer til å kalle deg. Og da kan du aldri komme inn i Guds rike. For det er intet et menneske på jord som kan komme inn i Guds rike uten at Gud kaller på vedkommende. Det må du aldri glemme. Og hvis du blir sittende i bunten der, så vil det gå opp for deg at du er fortapt. Og du vil ikke kunne komme deg ut av det. Det står jo om de som kom til himmelporten, som du kan huske, at de sa da, ja, men Herre, Herre, lukk opp, fordi at vi er gode kristne. Har vi ikke drevet ut onde ånder i ditt navn? Har vi ikke vært snille med de gamle? Har vi ikke gjort gode ting? Og har vi ikke gjort ditt, og har vi ikke gjort datt? Og vi har jo vært kristne, vi har gitt penger, og vi har gjort alt. Vi har gjort alt det vi kan gjøre, Gud. Og så svarer Jesus, jeg kjenner dere ikke, og dere kjenner heller ikke meg. Gå bort fra meg, dere som gjorde ondt. Så å være kristen, det kan være ondt i Guds øyne. Er du klar over det? Det sier Jesus selv her. Pang. Hvis du bare er kristen, så er det ondt. Og der står også et annet sted, som jeg skrev i farten her, bare rett før jeg kom her, så jeg fikk ikke tid til å finne hva det står her, men du vet da, at det er mange som vil inn i himmelen, men det er få som skal greie det. Der står det at det er mange som sier Herre, Herre, og vil inn i himmelen, men de kommer ikke inn. For de oppfyllte ikke vilkårene. Du må få en ny ånd i det. Du må få tanker som er i henhold til ånden. Du må la ånden ta over tankene dine, og sjelen din, og kroppen din må også gjøre de gjerningene som ånden din sier at du skal gjøre. For hvis ikke du slipper ånden til i gjerningene dine, så er, som det står i Peterbrev, en tro uten gjerninger er død. Og da er kallet disse som bare er kristne, som ikke, og alle resten av verden, de kaller for dead man walking. Altså døde. De døde går fremdeles her, men de er døde. Derfor så hvis du er i den kategorien, en gang til sier jeg til deg, gå ned på kne og si Gud, du må vise meg. Jeg vil ikke lenger være i en bunt som skal brennes opp. Jeg vil heller til himmelen, og da vil jeg utmyke meg. Da vil jeg la Guds ånd ta bolig i meg. Forvandle mitt sinn, og gjøre andre gjerninger slik som ånden vil. Det var mitt budskap til deg i dag. Så tusen takk, så ses vi igjen.